Thank you.
Thank you.
Das wird mir nicht nochmal. Was war? Nochmal auftauchen, dann war's das für dich. Ich will deinen Jammer nicht hören. Wo ist der Hauptmann, wenn man ihn mal braucht? Hä? Halt die Klappe, Soldat. Was ist zu welchem? Reinhold? Var det her i nærheten. Er det feil etasje? Weg!
Hier, du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skal det til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De leter til oss. Vær klar. Skynd deg! Det kommer flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Sabotere hele anlegget? Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner ikke. Jeg må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe seg fra. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua.